just fucking go. Right. Och tänk ut av lomman. Ska vi se här. Where's my stream, dude? Perfect. Start hell my lid. Nice. Open chat. Pop you over there. Scoot the boot. Scootin' boot. There we go. Okay. Alt på steg. Wow, hvorfor har jeg 2 min Q-time når jeg solo-kue, dude? Det bruker jeg bare ha når jeg... Ja, det bruker jeg bare ha når jeg duker, ja. Oh well. Whatever. Ok, men greit, den bare påstår at det 2 minutter. Greit. Gotcha. Support first pick. Ok, that's fine. Eller ikke first pick da, men først på mitt team. Piccolo jungle. Vi safe da, bare first pick Morgana. Oh god. Not a Graves, dude. Jeg har ingen gode picks hvis det her er teamet mitt. Jeg har ikke lyst på MF AD Carry. Sure, whatever. Kassa din, right, oof. Kassa din, Urgot, har du lyst til å opp her? Sannsynligvis ikke. Ok, whatever. Actually though, fucking troll team. Ah, the way support, gotcha. Ah, de her pixene er så jævla fette neger, dude. Garbage picks. Oh well, whatever. Det var en god poke det game her, i stedet for Hell of Blades. Yeah. Probably. Yeah, let's. Oh, whatever.
Double exhaust. Nei, det er et free game for kassa din, ass. Fucking hate it. Fucking first pick misfortune, og så går... jungleren vår is Graves, det er så... Dette er trasig med Graves, dude. Skal banne dem. Fizz står bak tårnet sitt. Det er en ganske standard gold 4 start. Det gamet, allerede. Nice. I don't get it, dude. Det er lov å stå andre stand enn bak tårnet sitt på level 1, ass. MF ikke mye bedre selv. Darius coveret nå for lane exit. Entrance, whatever. Graves coveret den under. He's doing nothing. AD carry doing nothing. Did it miss? What the fuck? So weird, actually. Ooh. Come out, bitch. Rengar topp. Kom et ting. Damn it, wasting mana. Graves såg topside här för en counter gank. Yep. Dere vet att han är topp, boys. Gonna report them. Fucking idiots. Right.
flyte litt med mana da. Du er ikke å fight han, dude! Bare ikke! Faen, ass. Jævla retards. Jævla fint at han picket Graves, ass. Fuck sake. Useless shit stain. I need to just back. Det går poke build det gamet her. Fucking idiot team, dude. Oh, nice damage, MF. Faen, jeg må treffe Ezreal litt, tror jeg. Hun poker jo bare Ezreal. Oh god, that hits? Really? I guess I'm fat upwards. That hits? Really? Cool. Det greit når det så treff. Nice, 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 nice. Oh. Damn it. Ta nå. Do I exhaust? No, probably. Yeah, probably actually. Hmm.
Jeg skjønner ikke hvorfor vi diver der når vi kjører minions. Og ikke bare... La det på... Jeg misset ulten min da. Det var kind of stupid. Jeg må slutte... Vet du hva? Bare mute pings. Sånn, ikke hør på AD Carry. Ikke hør på noe AD Carry in seg. For da får vi bare til å misplay. Bare får han vekk. Må spotte han. Unwarder? Ah, ok, whatever. Det er fint at du her, I'm out there. Bare ulted. Bare ult, dude. Hva så fett det snill å bare drepe han, dude. Retard AD Carry, dude. Fy faen, ulta hun ikke bare. Fy faen, ulta hun ikke bare. Hvorfor gjør hun sånn at jeg må inn og få vision når hun bare kan fette ulta han? Oh my fucking god, for en retard. I hate this AD Carry, dude. Fucking retarded. That's... Quay skal ikke få et kill der. Jeg mener, så klart han får det da, for jeg har jo en forbannet retard i lammet med. Hvorfor driver han å holde på ulten der? I don't get it, dude. So fucking trash. Actually unreal. Jeg misset alle ultene mine da. Jeg vil ta vision i buska der. Hun bruker bare ikke spilt sånn sånn, på et fornuftig vis, det er skikkelig irritert. Hun er jævla flink med Q da. Åh, that's so good, actually. Her sier at du shit, og så gjør du det der. It's beautiful, dude. Beautiful. Ok, Poto og sånn, men jeg dealer null damage, jeg skulle ikke flashe der, fuck. Jeg er usikker på om Graves har fått den uten. Ja, Graves har fått den. Fine. Fucking burn, dude. Neger! Fuck this Graves, dude. Whatever. It's fine, it's whatever. Det er faktisk tårene her da. Maybe not, actually. It's a pretty nice assault. Begynt sånn halvveis å treffe de nå, så that's good. Thank you.
Put the Drengar. Just gonna fuck off, I think. Yeah, just donate tower, I guess. Vi får gjort noe her. Åh, jeg glemmer at han kan hoppe så langt ut. Fuck off! Jeg falt jo ikke meg på at han var i lane. Whatever. Nice. Kedarus driver og sutrer etter. Kanskje back der, Fizz. Da går tårnet. Fucking idiot. Whatever. That's good, man. Kasta din bot, though. Dammit. Det var en tett plass ut på da, I guess. Men I don't do damage anyway, så jeg kan begynne å level opp whatever.
Is for Rengar here? Maybe? Maybe not, actually. Har ikke ult, så... MF, though? Ooh. Nice. Boom. Damn it, ikke var der å fight though, boys. That's stupid. Break er ikke oppe, det ingen grunn til å pick and fight der. Kan noen komme hit? Fy faen, så mye damage han der gjør da, what the fuck? Hvor i fuck er teamet, vet? Åh, de er døde alle sammen, for de skulle fette fight i jungle. Han har fette Drake, og nice. Jeg kan jo ikke path opp på fette ward, for jeg picket jo fette Ash inn i det der, for some reason. My fucking team, dude. Kan noen, kan noen, ser dere at Drake spawner? Jeg har noe, faen ikke noe å si da, Graves er noe død, jævla useless er shitten. Faen, pikk en fette Graves for. Fucktard. Actually fucking retarded. Går MF så legit ut herifra? Nope. Hvorfor er dere i jungle?
Useless team! Kan dere slutte å fette jungle?! Anti-heal for K! Ja, du er en stunner! Da trenger du ikke anti-heal, da! Fucking idiot! Fucking useless trash ass. Så det er noe ho solo der som AD carry for some fucking retarded reason. Fuck off. Vi har jo ikke et team. At fucking all, by the way. Oh my god, kan... Graves er en så fette verdiløs champion, dude.
what the fuck? I don't know what to do, dude. Fizz for Chateau, Assassinate Ezreal, Graves, Fette Graves. I don't know, dude. What the fuck are you guys doing? This, kan du fette assassinate Ezreal? Hva så fette grei, dude? Hva så snill, Fizz. Ezreal driver og fette E inn på fette cooldown. Kan vi drepe han? Yeah, han held på meg, dude. Oh my god. Grave solo langt, langt, langt uti der. Det helt fette lattele. Useless nedi der, solo for some retarded fucking reason. An ally has been slain. Folk bare fette gjør ikke jobben sin, så liksom, whatever. Nei, pissen så verdiløst, du. Det helt sinnssykt. Fucking joke, dude. Fucking moron. Jeg skulle banne Graves.
Förbanna mindre värdiga fuck. I don't know. Free of the free fett shit and fett ever or better. Nope. That's not. Fucking Santa Gregus. Damn it. Strongest muscle.
I fucking hate this. Jeg må ut av det her hølet. Jeg må ut av det her platt 4 hølet. Folk har jo ikke peiling på Pick Champions, dude. Hva har vi dobbelt assassin for? Åh, det er så fette verdiløst. Uff. Mute ping samtidig karen min da, sånn at jeg ikke hører på calls. Fucking standard retard top lane, I guess. Minions have spawned. Ugh, kill yourself. Fem kilo pluss bar, sikkert. Fuck this, dude. Good start. No follow-up. That's all I need to know for this game. Nothing, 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 nothing? Okay. Nice. Damn it. It does nothing, dude. It does nothing, dude. It does nothing, dude. Actually AFK, dude. Jeg trenger at du bruker en ability her. Ah! Ah! Nice! He did something. Faith restored. Took 3 minutes. Fine. I've seen worse. Ja, karmaen er fette garbage, though. Nå er jeg ut, nesten. Så jeg skal bare ikke gjøre noe på en stund. Hun er så langt bak, og du kan jo legge ned... Ikke der! Ikke der! Hvor som helst! Andre plass enn der, dude! Joke AD carry! Oh, what is this jungler doing, dude? A karma flash, I guess. Hvorfor er Varvik da her?
I mean, I guess it's fine. Whatever. Dude, I don't trust you for shit, dude. Ja, jag skulle bara backa mig en gång. Kan inte göra något med det, att det är stupid. Det är stupid. Jag har lust att skriva att play at what? 5 kilograms? Wow, that's big, dude. Fucking cat weighs more than that. Nice. Får faktiskt assist där. I need to go to my AD carry, dude. Jump to someone, please. Lik hun har drept meg der, for dere bare fett det abandonet meg. Yeah, zero trusted.
Frost issues. Sånn for å være der bak og fette skrive, right? Kan du follow meg når jeg fær opp og stønner karma? Åh! Kan du bruke en autodude? Kan du bruke en autodude? Takk! Takk! Og hvorfor backer dere off når jeg ulter karma? Hvorfor backer dere off da? Ever. Whatever. Faen, hvorfor har jeg ikke gått opp dit ennå? Hvorfor er de ennå i livet? Good back to ages ago. Kan jeg ha et fuckings team, dude? AFK. Og du backa for some fucking retarded reason. Ja, for å kjøpe det fette Recurve. Fucking kill yourself. Worthless fucking trash. Fuck er dok? Jævla fucking idiots, altså. Ah, nice, nice. Nice at du der om å bruke ulten din sånn, du der. Jævla fint. Jævla fint, neger. Jævla fette amazing. Varvik, slutt å fette jungle! Nice. Jeg med fette destroyer dem bot, og så det ut sånn, åh. Det teleport. It's fine. It's fine. Hvorfor i helvete er ikke Fizz og Fette Akali der og tar de forbannet greien så vi bare kan bli ferdig med det og fette back? Idiots! Vi har 5 stacks da, I guess. Men altså... Jeg skjønner ikke hvorfor de backer off der. Kan vi ta objektivet? Var så fette snill!
Ok, vi er der. Let me jump to you. Nope. Fan, karma dealer så fette mye damage nå. Stupid. Stupid. Jeg skulle ha brukt E der da, jeg kunne redde, og jeg tenkte jo skulle dø av det, to be honest. Eller jeg tenkte hun skulle få til auto-attack, I guess. Fikk jo ikke for auto-attack da, så it's whatever. It's whatever. Da det noen ward i hvert fall. Dammit. Jeg går ned til MF igjen. Oh, she's back in. Ok. Ok. Hang on, er ikke karma død? Alright. Niko, Niko, Niko. Dammit. Varvik! Varvik! Oh my fucking god, det noe mer jeg kan reporte for, dude. Useless fucking shit, ass. Hva faen var det der? Jeg skulle ha brukt Knight's Vow, though. Jeg har den enda på fette MF. Jeg tror ikke det hadde gjort så veldig stor forskjell. Litt. Men, eller egentlig ikke, det er noe bare at jeg døde fort der, for Varvik god noe faen ikke å slå på enemies. Han sto noe fette slo på Rift Herald for some fucking reason. Absolute fucking trash, dude. Kan vi push her, fiss? Kan vi push her, fiss, når fette Akali driver og wrecker hele fette enemy team? Sotos, thank you so much, dude. An enemy has been slain.
Damn it, I'm not close enough. Kan vi ikke en venni av Kali, var så snill? Ah, whatever. Kan vi end? Kan vi vel det her ordentlig? Hva så fette grei? Fy faen, vi heldige at vi snowball alene, sass. Kan vi bare... Kan vi bare starte den? Hva så snill? Kan vi ta det her objektivet? Og end gamet? Det er 21 min, altså. Vi trenger alle sammen her for å gjøre det her. Trenger ikke, men det har vært en jævla kjekt. Går vi ikke mid når det er mid vi har? Ah, whatever. Vi kan jo bare run it down. Run it down mid. Fine. De er nå død hele enn mitt hjemme, it's fine. Whatever. It's good. Kanskje han så cool er fette Baron så vi ender? I don't know dude, it's fine. It's fine. Honor whoever. I'm honoring my AD carry. He did good. It did good. Good job. Oh! Cool. I got my fucking Brom fucking thing. Let's go. Nice. My Brom. Where? Alistar igjen da. Jeg har ikke prøvd Alistar i ny season faktisk. Han er sikkert også ganske drunk nå. Han la seg fette klokka 8. Oh my god, solo queue er så kjedelig. Kan jeg queue with my silver 2 friend? Nope. Come on. Get gold, dude.
Come on, Joakim. Be gold. Be gold. Second game, my bad, dude. Okay, the Twitch mid lane. I wanna know if he's AD or AP, dude. Jeg ser for meg at Alice der er bra la meg naila, men jeg vet ikke. Just other fucking not communicating, dude. That was annoying. Nothing can hold me back. Er det Varus support? Er det Varus support eller er det Wukong support? For Varus kan gå top lane nå. Det må være Wukong support for at kan Wukong gå top lane? Kan Xin Zhao gå top lane? I actually don't know. Yeah, he's AP. I guess Wukong can go top now? Okay. Det lenge siden jeg har sett Wukong top lane, though.
Går ut ifra at de warda buffen hennes der. Ok, det går bare til lane. De vet at han ikke her, så... Whatever. Vi kan heller prøve å sette opp noe i lane. Oh. Ok. Så Varus ikke her ennå. Au. Jeg burde ikke være der level 1, I guess. Oh my god, creep blocked. Fucking minion blocked, dude. So annoying. Yeah, we can't fight this at all. Fuck. Fuck. Promo for seg solo plate her. Ok, Berserker... Han kommer til å si Berserker hele tiden, for de er fette røde. Derfor sier jeg det. Fucking Ninja Tabbies, dude. God damn it. God damn it. Fucking Ninja Tabby, dude. Sier Berserker hele tiden, for de er røde. Derfor, ok? De er røde. Red is angry. Berserker is angry. Simple ass. Hvor i faen kom hun fra? Jeg skulle ikke gjort det der da, det var kinda stupid. Kan hun hoppe så langt? It's a bit weird. I mean, I guess. Whatever, dude. Nice, nice, nice.
Jätteskuffören topside här. Oh well, whatever. Can't path up, no, it's fine. Who for some edge solo plates, that's all good. Back me to early kills, så jag trengde ikke. Ah, damn it, hun dør igjen, venn. That's so sad. Han er ikke engang veldig low. Kinda sad. Men hva er de items han da? Han har fette seal, dude. What the fuck? Hvorfor har jeg ikke hex flash, dude? Jeg får ikke mer gull av det. Dammit. Yeah, it's worth it. Need a few minions to die, get some healing going. Hang on, jeg må faktisk følge mer, får vi XP når jeg tar... Har de? Ja! Det gjør vi. Ok, det er ikke nøye hvordan minions er drept. Jeg tenkte jeg skulle ta backline fordi de gir minere XP. Men det har jo ikke noe å si. Vi får det jo. Kan ikke pette opp dit. Dude? No? Jeg er litt irriterende så at jeg tar alle de der. Men, whatever. Sin måtte ta da, noen måtte drepe han. Men jeg trengte virkelig ikke auto-attack Varus der. Jeg skulle bare vente til Katarina kom inn igjen. Damn it, I fucked up. Jeg tenkte Udyr torte litt mer også da. Det gjør han jo ikke. Been slain.
Ja, jeg føler at du sprengde armen en gang, Naila. Fann så lenge hun skulle stå der, og hvorfor kan ikke hun deal med Lucien en ved en? Kind of annoying. Get this item as well. Lucien har en juicy shutdown nå, vi kan få den ganske lett, tror jeg. Der er itemene mine ferdig. Jeg lurer på om vi bare diver han. Jeg får jo ikke med meg at Katarina kommer her. Nei, dammit. Dammit! Damn it! Yeah, I'm not getting ass this game. Not happening. Dør alt for mye. Faen så jenta da. This Uther is kinda not here. Det er litt irriterende for at vi vinner bot jævla hardt. Om jeg spør noe tid så har vi Pryo. Han bare er ikke bot når han trenger å være bot. Midlaneren vår er level 10. I guess jeg har Naila da. Vi får mer XP, men ikke så mye mer. Ikke så
så mye mer. Why, dude? Why, dude? Why, dude? Why? Hvorfor fær du inn I tårnet? Hvorfor fær du inn I tårnet, Naila? Hvorfor ulta du ikke, Naila? She's actually garbage. Jeg trykte på dobbeltvis han fred, så jeg nokka jo inn I tårnet, men... I mean, whatever. Jeg ser jo før meg at vi skal slakte dem, for at Naila bad as fuck, egentlig. Faen, jeg hater denne ruderen her, ass. Oh my god, Naila, du så trash. Ikke stå der, du din idiot! Hvorfor I faen står Mungon sånn at han viser ned deg? Nice, nice. Jeg døde var 7 ganger, dude. Joke. Kan noen være her? Hallo? Ser vi at Drake spawner? Åh, Naila, kan du være så snill og bare være med og få vision I stedet? Ikke følg noe etter og inn I fette bladesene hennes, og din mongolide fuck! Du må eksistere. Mr. Invis fucktard! Useless fuckings Invis hore, ass!
Ah, damn it, I fucked up. Oh my god, Twitch, du verdiløs. Du verdiløs! God. Når midlane er så fette gapt. Han er invis, og han har ikke Roma. It's so... It, dude. Åh, oh, du er fette 9 ganger, dude. Taper vi til det der Lucian-bildet der. That's amazing. Skal vi være 8 mann i midd og del XP, eller? Hata den her Nyland. Hata den her Twitchen. Jeg hata det her teamet, dude. De er så fette verdiløs. Teamo får noe på et eller annet magisk vis til å dø. Nexus, dude. Ah, han er noe død, I guess. Nice. Actually. Push down this mid tower. Jeg driver og glemmer å bytte Titan main, dude. Vi fikk nå heldigvis ikke brukt den Baron buffen sin til noe fornuftig. Fy faen, jungle, den er jo fette eide enemy team, dude. So sad. Oof. Uder Torch er en drit, dude! Oh my fucking god, guys! Hvorfor er du der? Naila! Hvorfor i faen er du der, Naila?
AFK. AF carry. Fucking anti, dude. Helvetes fucking useless shit! Teemo. Teemo. Naila. Seriøst. Du går i trynet på en Lucian Sinshao, dude. Fy faen, du så verdiløs. That's a something. Fucking idiot. God damn retard team. Gå nå da, vi tre... Oh my fucking god, dude. Fuck's sake. Yeah, no, just fucking give it, dude. Naila, kan du slutte å inn? That was actually good of her. Hun døde ikke med en gang. Faen altså, jeg må sette knighten min på henne sånn at hun ikke bare inntet henne når det blir sånne ting. Sett henne på han nå, for han kan dive det her. Oof. Now we're kind of close. I have my magic item. Magic resist item. There we go. Hvorfor du der 1v80? Fine. Enemy team have garbage. Ow. Der vann vi gamet, tror jeg. Den der healer litt nå. Ok, nice. Good shit, boys. You did it. I had zero faith for a moment. Oh my god, I got the ass. Oh. Hvordan i faen fikk jeg S-da gamet der, da?
was fucking sweet. I guess vision plus tank. A tank has actually gonna be damage, I guess. E level and I guess. Whatever. Nå skal jeg bare vente på at han ferdig med gamet sitt. Han 18 min inn. Vi kan spekte dette. Alright. While I do this. Har jeg ikke alias der, Shard? Actually no, ok. Bare bruk blue essence da. Sad, sad times. Boom. Som er champions, dude. Hvor ligger Alistair? Han ligger der. Da var det vest. Jeg hadde mye mer points på Alistair, men jeg hadde den ikke i level 7 på grunn av... Ja. Yeah. You know. Just nice. Man, det er så jævlig vanskelig å få S på de tank supportsen. Oh well. Nautilus. Jeg skulle ha lært meg å spille han. Han så fette busted. Som var trash. Jeg bare, so boring. Oh well, let's, well, så kan jeg ikke spekte ut. Because I'm in fucking lobby, right? Spektete game. Hvorfor er jeg nødt til å se på det der når game allerede er langt underveis? Here we go. Det er så blå å låne inn. Det har det jo ikke lyst til. Sånn ikke litt en gang. Close. Reconnect. Okay. Quit. Back that game. Oh my god, I'll be right back.
Oh damn, it popped up. Oh, this game doesn't look too good. Exit game. There we go, let's call him up. Let's call him up, I said. Discord, hello. Fucking trash software. Invite. I've been a Tuno? Hang on. Vanyet, right? Oh, yeah, right. I spelled the Brom at game. Brom. Calling Peter. He didn't pick up, dude. That's fucking sad. It sad me. Wrong to all the game, honestly. Invite. Is this invite to game? Is this view profile? Match history. Oh. That's a tilter. That's more of a tilter. Let's get him back to fucking... let's get him back to... fucking... cool too. Ugh. Oh, yeah. How was the food, dude? Oh, I ate too much, dude. En grandis? Ja, det for mye. I ordered pizza. Lazier than a grandis. Okay, du har 15 grandis I fryseren. Ja, men jeg hadde ikke lyst på den type pizza, vet du. Right. But I wanted pizza. Right. You feel me? No. I mean, I get it. Well... I rarely agree though. Fucking grandis is elitist. Hvor du bestiller pizza fra? Creo. Creo? Long Italian nonsense place. Fuck! Pretty good. Hang on. Like actually Italian? No. No. Turku? Hæ? Sånn turkerskjapp, jeg. Nei. Call it a fusion confusion. Ok. Sånn blomsterbua opplegg. Ja, typ. Ja. Sounds okay. Yeah, it's okay. Support me, jeg kan EU all etter 2 minutter, men ah, bare gir det ikke. Jeg bare sprang rundt inn til det. Nice. That was a good one. That was a good one. Tomorrow is a poor alternative.
Oh, thank fuck. Yep. Velt fra, fra kjæringen og sier at hun håper at vi dør. Åh, oh, nice. Ja. Yeah. Same sis. Så heller så sier jeg at jeg håper hun stekker seg på en strekkpenge. Det er til å strekke seg, kan han. Nei, gud. Det er litt morsomt at hun driver og strekker og sånt da. Ja. Yeah. Søstre, vi er jo faen kjønne. Better hobby than this, I reckon. Ja, yeah. At least on the mental. Ja. Yeah. Arrived. Fuck, nettopp Mastery 7 på Alistair. Ah, jeg så litt av gamet der. Turned into an ARAM. Ja. Fann er bra da, vart en ARAM, ellers har vi ikke begynnet. Nei. På gamet før, så fikk jeg Mastery 7 på brum, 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 brum. Brum, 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 That's a land right there. Yeah. DR knockbacks, hacker him knockback, Kazan knockback. Wayne knockback. Wayne knockback. Då är Garen the pick. Ja. Yes. Vi var på Italivusi og spist. Italivusi, jo. Spist som forbannet burritos. Nice. Extra spicy. Lala. Pretty good.
anus. Jeg blir å vente på å få ult og håpe at MF bruker E sånn at jeg kan treffe ult, sånn at hun kan treffe sin ult. Ja. Yeah. Jeg tar nå og ser det, fordi det er en fucking Milo. Ulta nå bare han, og spekte nå bare av, og så... Yeah, I mean. Nur de på oss, og så drept de oss. It's probably what's gonna happen. Ja. Yeah. I mean. Kan waste av ult, så kan du kanskje fære inn med en flash-ku. This is my bush now. Good trade. Fucking level 2 advantage. Actually get to use it. Oh, han har ikke tatt Q. Da har vi et level 3 advantage også. Maybe hvis vi får level 3 for dem. Står så langt bak MF? Hvorfor står du så langt bak MF? It's annoying. Fine. Whatever. Sure, bro. Sure, bro. What the fuck var det? Glitch in the matrix. I was stunned for like a long ass time. For langt unna, sad story. Jeg skulle ha brukt Q i stand for dobbeltvenner. Jeg var litt mer rum enn jeg tenkte. Oh well, fine. Åh, sånn der helvetes driten at det skjedde med fucking jungle, dude! Why? It's so fucking dumb! Kan de fette hotfix det allerede? Fuck, that's so annoying! Nektarim, can you find yourself a life somewhere? How is he not dead? Because...
shared jungle health and a hotfix. MF, var så snäll, existerar. Damn it. Silence probably on your ass. Yeah. Oh, nice. Damn it. This shit. Oh. Hvorfor fikk han en fun fact selv om jeg counterpick? Ja. Nåh. Nigger. Milo. Hvorfor har ikke du tatt damage? Hva? Hvorfor har ikke du tatt damage, og hvorfor er han død? Jeg kom til livet, og han tok full length storm in my tower. Right! I mean, that will do it. Yeah, we'll do it.
ikke så lyst til å slå på tårnet, MF. Arwayne er der. Jeg hater det her spillet. Jeg må spille Sylas en gang, så jeg skjønner ikke hvordan det funker. Åh, oh, stupid. Ja. Yeah. Stupido, championos. Da han inn i practice tool og bare fuck around litt. Har du access til alle champions i practice tool? Ja. Yeah. Ja, hun gikk opp på atlene. Jeg tenker så. Hvis meg, da. MF gikk alt for healet, egentlig. Oh well, whatever. Why are you running? Kan du ta det siste tower hitet, dude? Var så snill. Skyt han! Thank you so much, dude. Uff. Da har holdt deg på å bryte ihop for meg. Jeg så ikke har tatt det siste 8 når han er stående, og han får healet opp igjen når han kommer ut av stønn. Da er vi begge død. Vet Viggo, hvis du kommer før de steker, for en gang skyld, så kanskje du får ut av det. What is this guys? Timings? Yeah. Sett noe topple når de er tre mann der oppe. I mean, Milo is doing nothing. Han burde stå oppe på Wayne og gjøre sånn at Wayne kan få lov til å farm. This guy. He's very dead. Dead. For at Milo counterer meg, så burde du bare stå der og counter meg. Pass på at jeg ikke kan gå inn. Ja. Det eneste jeg trenger å gjøre er legit å stå bak tårnet. Pass på at Wayne ikke dør. Du Milo, du. Weird. Yes, my ult. Yeah. Jeg tykker det var en litt artig ability. Sånn spell shield-aktig greie. Hvis den hadde
The spell shield hadde reflect eller en ability som vi sender mot dem. Ooh. That would have been a fun ability. Ja. En sånn måte nå, jeg. Ja, det kunne vært sånn... Det kunne vært sånn 30 sekund cooldown på den eller noe sånt. Ja. Eller 40, for så vidt. For det sånn... Du må virkelig bestemme for hvordan ability det du skal... Bruk den på. Ja. Er de prøvd på det her? Turn into a new era, Andreas. Ja. Yeah. Oh my god, det føles så nice å spille Leona, dude. Det er bare... I don't wanna ruin it. Gå og plukke opp blåbuff etter du tørn der, Veiva. Ja. Wow, det er en sånn crazy konsert i nabobygget, eller? Holy fuck, there's a lot of drunkies. In this weather. Yeah. Oh, poor Milo. Can I stop taking my ult, dude? It's mine. Hvorfor tenker du det der, Emma? Åh, oh, dude, I'm sorry, I'm not playing the game anymore. Ja. Interesting. Not sure if troll or not. For at den gir attack damage, attack speed, litt health. Og 30 ultimate haste. I tillegg til at når du ulta så får du 30 attack speed og 15% bonus movement speed. Yeah. Not sure if troll or not. Not sure if it's a first item thing, but... Du trenger jo den ekstra defensen din her lane da. I guess. Fan, jeg ser for meg på en topp nå er ganske strong, egentlig.
I'm a bit deep there. Ah, ska vi ta Baron? I'm feeling this, Viego, bro. Kunne fått med tårn. Kunne gjort noe semi-useful. Nei. Det gidder vi ikke. Ja. Yeah. Hvorfor backa det? Oh, why did I do that? Turns out okay though, it's fine. Turns out very fine. Var ikke lov å beholde Cinders der, gamet? Nei. Molders? Tenders. Cinders, yes. Pyro cookies. Men den sweepet ikke før de begynte på det. Nei, det var dumt. Det var dumt. Didn't jungler know the stud of them? Yeah. Ah, fuck. So fast, dude. He's done. Ah. All right. This a certified guy is classic. So fucking stupid, yeah. Lag, he says. I understandable. Don't believe that looked it. looked a bit laggy to me. No, it didn't. Looked pure fucking ass, that thing. My stacks. Oh. My 20 stacks. Damn it.
I'm fucking him, dude. So annoying. Turned into a fuckfest, this. Oh yeah, this is a fiesta. What am I watching? I'm gonna pull over to affect the back, boys. Oh my fucking god! Hvorfor skal de fight? You know. He's lagging now. Oh yeah, right, he's lagging. Forgetting. Fuck, så irriterende. Jeg skal ikke se på hva du gjør, MF. Du fette retard. Soul her. Nice. Hvor Viego? Not present. Hvorfor ulta han over? God, I hate this jungler, dude. Jeg tror vi må være med back. Jeg kan ikke gjøre noe. Ja. Everyone's pretty spent here. Baron end. Kjøper faktisk Elixir of Iron her, for at dette skal være siste fight. Garen bot, da er det for some reason. Piss me off. That's fine. I have the sword. Oh, nice double up, dude. Yeah, it's a double up right there. Nice. Oh. Good shit.
That wasn't too bad. Well, something. Yeah. Up down. You get up? Yeah. Yeah. Bring me down, my friend. Oh, will do. Bring me down. Will be my fucking pleasure, dude. Yeah. Jag har på 73 LP. So you're ending on 99? Think so. Standard. Amaf wants to be your friend. Yeah. Oh, Leona is so nasty then. Yeah. I dig out with Hank in that season. Yeah. Oh, holy shit. Hmm. Lightning. Thunder. All right. Jag var lite här, Augusta. What the fuck is that light? Sånt på att du måste strömma här, va? Det blir ju fint. Helst mid-game. Ja, i hvert fall. Det er jo kjedelig når det bare er en inconvenience at du måste strømme. Det er mye bedre å bli banned. Yes, sir. Først skal vi strømme. Du kan jo gjøre det for skikkelig vis. Logga på imorgon och ska njuta en day med League of Legends. Yeah. You wish. Ja, det var ännu bättre i och med att du var sista fredagen. Ja. Yeah. Har du fri på måndag också? Ja, ah, fri måndag. Ja. Därför du är egentligen fri kvar måndag uansett. Ja. Yeah. Står ut av fette gula her. Det har vært fint. Det har vært gud. Saia. Driv og fette Bell dodge the feathers, dude. Yeah. Ugh. I had to dodge the blitzclank.
Clank earlier today. Yeah. He was so ass, jeg tror ikke han traff en hug. Nice. Fortsatt jævla kjedelig å spille mot da. Åh, so ass. Spett last pick da, jeg skal bare gå pass. Oh my god. Bro. Yeah, sure, whatever. I'll go take a piss. Yeah. He had frontline, I couldn't spell enchanter. Look at dude, they're gonna test it near Kairman. Gonna pick something, dude? Lame. Match. I got a pin man. What's this then? Oh hey. Christmas. Eddie Carey didn't pick. Oh. Egentlig litt praktisk når vi duo-queue at det er to min queue. Da har man tid å gjøre shit mens jeg kjører. Ja. Ah, fy faen, det gamet jeg tok solo i sted. Ja. Det kommer 5 minutter, finke. Sånn bare Q eller med liksom dodges? Bare Q, ja. Oh, damn. Jeg kjører når du var på, jeg tror det var 3 minutter i game. Ja. 13, nå fikk jeg på meg. Nice. Fan, jeg likte teamkomben vi har. Ah, looks good. Jeg kunne legit pick hva som helst, og da ville jeg slått deg inn fint. Nice. Tenkte å teste ut den nye karmaen også. Ja. Yeah. With smolder. Smolder? Temporarily disabled. He's in the queue. Oh, really? He's coming Tuesday then? Oh, det er jo 30 allerede. Yeah.
Time flies. Time fucking flies. January is gone, man. Mm-hmm. Hoppa på en luxmed. Ja. Teamet är ganska strong här egentligen på grund av både Jinx och Mastery. Unlucky on the luxmed net. Yeah. Still though, Nocturne har ganska grej gank spotlane. Yeah. Top og for så vidt. Not brilliant, but it's okay. Det är bara mid ganks, så blir det lite tricky. What the fuck is with all these gold frames, dude? Bringing it down in the slumps, Matt. Yeah. Jag har nettopp kommit ut av sån här platt 4 hörn när det solo kör. Now you get it here. Yeah. Jag har fler gold ones här nu än det jag när det solo kör. Och det är hacke bättre än platt 4. Ja. Tre plattformar sen med Tina. Ja. Design. Maybe. Nu har jag startat Q då. Yeah. Oh, we're actually going. Yes, they are doing. Ugh, E-E-Lan. Mm. So sad. Oh yeah, they know. Actually not. Hmm.
Bra, Nocturne. Mhm. Venturen bare fett farm til level 6. Men vekter å gi fist double buffs her. Ja. En treff, liksom, ikke ability, sånn sånn. Jeg har ikke Lux heller, I guess. It's fine. Åh, hun spiller så langt bak, at... Good damage though. Oof. Du har ult, ja. Se at du ikke står og deler XP med jungleren din. Det må spinne nice being i det. Missing. How do you shoot? Yeah. Oops. Nocturne er level 4. Han blir jo ikke 6 der hjemme. Wow. Look, sham bak og så. Nei, nevermind. Kan du gå og farm og bil level 6, dude? Var så snill. Look, splash. Warrior. Jeg skulle gått for flere for Lux i stedet, jeg skjønner ikke hvorfor vi går for, hvorfor resten går for hun når jeg har pinget at Lux har brukt flash, that's annoying. Vi bare pacer med Lux i stedet. Nocturne, kan du slutt? Utrolig at du ikke er level 6 når du har tapt 9 waves her.
Jeg bør i lane tre ganger så lenge som Fizz, og jeg er behind på levels. Make that make sense. Og så går ikke ulten min, da. Og så ulta han. Ok, greit. Og så går ikke ulten min, da. Jeg lander, men den går ikke av. What an absolute interesting happening of events. When I flush the toilet, it flushes. Right, games. I push the button. It happened. Vet du hva? Hva? Det er over nese. Åh, nei. Are we still doing this? I'm proud of myself, dude. That's so horrible, man. So absolute whack face. Oh. You know, the reaction is always worth it. So bad. It's something. Oh my god. Sure is something. Taking a beating. This Nocturne is very unfucking good at this game. Nå ulta du gir for når du står i trynet på ham, du vet ikke om du kan se det, da. Hvorfor går du grubs når midlen din er fette veis? Nå er midlen din fette død. Missa du et stunna target, dude. Peace.
Hittar en Mokturn in i dag. That's a very good question. This guy is actually... Dude, varför brukar han skylten sin på gank, dude? It's so weird. Why use it to gank? When you can use it to die to Yi instead. Is på vänner eller? Ja, oh, yes. Thank you very much. Lukta Nocturne ulta. Kul då. Normalt. Det skett ändå. Ja, whatever. Whatever, dude. No, Adrian. What a champ. Found them. Found them. Hun er glad i å gå inn i Lux Bindings. Ja. Oh. Can't farm for shit, dude. Drake, maybe? I stedet for å gå sjekk der, der de nettopp tok en objektiv, kan du bare gå til neste objektiv i stedet. God fucking damn it. Hva om du går og tar dagen i stedet for å pushe med noe?
so fucking annoying. Lar vi teamet stå stone. Oh my god. Behind. Now what's he doing? Anything. Yeah. Somewhat useful. He's good at the game. I'm screwing for this team, dude. Han så på Nocturne, og jeg møste alle hjernecellene her. Ah, fair enough. Fair enough. Da har vi Blån der, jeg ser. Blån? Nå, oh, back her, hvis du skal være så fett og stygg. Thanks, dude. Og så skal jeg ikke si at Yorick kommer og drepe deg. Ah, ja, jeg så. Oh, I know. Damn it. Bro. Bro. Come on, bro, man. Come on, bro, man. You're just being mean! I'm sorry. But. I'm sorry. Nu ska jag ta dig. Måste jag akkurat vision när du förtör mig? Skulle du säga effekten, han är effekten, han har en Nocturne. Det säger inte ett bra. Sån här fette rum. Sån här bitch, ja. Son of a bitch. Caitlyn, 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 ikke. Åh, Teemo got caught, dammit. Da må jeg komme med da. Nei, du er god. Jeg skulle bare pushe bot solo. Dammit. Dammit. Damn it! Oh my god, altså! Damn it! Speaking of damn it, eh? I'm out. I'm actually dead here. Ah, oh, sorry. How mad looks. That was a sad section of events. Yeah. I should have pushed both then. So should I push bot lane? Ultimate knockdown. Yes, boy! Yes! Press the button. Of course. Gonna get like crybaby mode or bare. Stop building. Preferable. Så skjer med at alle de gamesene turner full potet mode etter god tur nå. I don't know. Season 14, dude. Fighting all the time.
Get an Achilles revives, nice. Jeg liker denne Teemon da, han har shrooms på rette plassene. Since when does he deal damage? Hata folk som spiller assassins. Yeah. Sett i hver jævla busk og vente i 3 timer. Vente dere i 3 sek, eller? Herregud. Ta for noe, til. Om dere venter i 2 sek, må ta Baron. Herregud, ikke. Ikke det han som splittpusher, han trenger ikke Baron. Nei, du fortjener den faen ikke. Hvem som splittpusher mot fist, dude? I'm joking. Det pusher mot fest. Skal vi sette deg en time til? I'm joking! Jeg skal se Royal Rumble om 3 minutter. You better end it in 3 minutes. Det er for noe? Skal jeg gå inn til noen på dette pure purpose, jeg? Det er ikke Baron, I don't need it. Skal jeg inn? Where the fuck is Caitlyn and Nocturne, dude? Timo, kan du slutte å stekke av? Det var ganske annoying. Og hvorfor er Nocturne og jungle? Man tar ikke fette Baron buff for at jungle camps blir lettere å drepe, altså. Edward Holt til Drake. Åh, men for faen, altså. Nocturne jungle er inte, og Teemo står i busk. Ja. Klarer du at vi ikke viser å scale her, boys?
Sånn, da dør Nocturne, mens det vinner. Spenstig. Faen, Astar-teamet. Folk kan jo faen ikke å end games, du. Det er så fette annoying. Ja, ja. Skal vi over... tar vi en tidlig Baron, og så bruker vi den til å fette jungle. På den her fuckings teamen så står AFK i jungle i stand for å bare deal med fette en en... 8 Yorick! Kan jeg bare deal med Yorick, for faen? Ja. Nocturne driver og waste ult på fucking fizz på cooldown. I don't fucking get it, dude. Det er så dårlig. Jeg lager en 30 min compilation av det fisset på meg. Nei, Timo. Oh my fucking god! Hang on, det eller ho? Ho. Får vi et pick, og så skal Nocturne immediately fuck deg opp. Ja. Det er så irriterende. Vi må være to for å deal med Yorick, mens Teemo kan gjøre det solo. Ja. Yep. Faen, big bro. You are this team. Oh,
så fette kjapt. Ja. Oh, someone tank this fucking tower. Okay, fine. Big dude. Fuck this Nocturne dude. Fuck this Nocturne dude. He's Nocturning. Please survive. Thank fuck dude. Nei, da har du helt rett i, Caitlyn. Fette type sekund. Ja. Yeah. Men noen må gå topp og deal med... Nocturne, du skal ikke være der nå. Jeg og Caitlyn topp. Hun kan ikke være alene mot Fizz. Dere kan ta break. Dere har masse shrooms på grunn av Teemo. Should be fine. Nice. Ja. I need help for that, guys. Coming. Jeg tror du venter på gull, jeg kan bare bygge den når den blir... når det får råd. Baron End. I can only hope. No, no. E behind you. Wait, how did that not... Good question. Caitlyn, basic attacks. Some form of the hacks. What is joke, this? Dude. Fucking Caitlyn doing. Hvor Teemo var annet Teemo var bot og det var nei. You have faith, bro. Det
tilt rusha på en Lux. Du kör avmärken sig bakom. Ja. Och så är Lux. Ja. Big dude. I got at least 4 there. You have been slain. An ally has been slain. Oof, yeah well. Oof, this game is ja. Yeah. Oh, it's gaming. Hvor er det da? Et tårn. Thank fuck for that. Big is his ult ultimate. Yeah, that was big. Good follow-up. Yeah, and Nocturne came at the right time. Yeah. Oh my, I honored Nocturne. Bro. Bro. Bro, Ishibaide honored Nocturne. Bro. Ishibaide honored Nocturne. But. 98 LP. Aww. Säkert få ett hotell va, så ångrar jag det. Ja. Åh, that's a sad one. Bäst i Somalia. Då går jag ett i England, right? Ja. Då är två här. Ja. Right? Ja. Right. You doing one more? I'm pretty tired, I'm pretty tired. I won't force. Really wanna do another though, cause fucking one game away. It's gonna end in two away. Yeah, det är liksom därför jag är lite sliten.